Første B-finale i gang, jenter 11-12 år, og da får vi se hvordan det blir her nedover. Ja, det er Ida her som kjører på foran Arle, og så er det Solveig som følger videre foran Mathilde fra Bærum. Vi ser her hvordan det når gjennom, det er Ida her fra Engelholm som leder dette heatet foran Arle her fra Bærum. Og så er det Solveig Roar her som følger tett på, og så fikk vi et stopp her i første svingen. Jeg vet ikke helt hva som skjedde med Mathilde der, men hun fikk vondt et sted. Men fortsatt så er det da Ida fra Engelholm her som leder denne finalen her. Over tredje heatet her, over tredje svetta her inn mot siste sving. Og det går bare der, og foran alle fra Bærum og Solveig fra Råde. Og det ser du blir rekkefølgen inn. Og så har vi fått en liten skade her i første sving, så da må vi holde neste heatet litt. Det ser ikke noe godt ut, så jeg vet ikke hva som skjedde da. Men jeg regner med at det kommer. Da er vi i gang med B-finale, gutter 11 og 12 år. Og det går hardt ut i starten, det er en klippbruker og en kjemper inn i første ringen, og det ser ut som det er Sviland som har den. Det er starten 76, Jakob. Og så ser det ut som Elias Arntzen har tatt over lettelsen inn i andre svingen. Og har fin driv nedover tredje streka. På tredjeplass er det Mons fra Engelsholm. Fettfullt av, oi, der er det Storutra. Nedover siste strekka er det Elias som kruser inn til heatseier foran Sviland og Engelsholm på tredje. Nå har vi her krysser B-finalen med en 40 pluss, og det er med Tor Ellen fra Sviland som leder denne her nå foran Frode fra Råde. Videre fra Ostad og Tor Ellen på den fjerdeplassen, og så har vi videre. Det er vel kanskje Kristian Fraksøler som har den fjerde, men her er det fortsatt. Ja, det er tett nå mellom Sviland her og Råde. Vi får se hvordan det blir. Det er vel to og Frode som kjemper side om side her. Så her er ingenting avgjort. Det er Frode som kjenner hjemmebanen her og tar heatseieren i denne B-finalen. Da er det B-finale, gutter. 13-14 år, og det er Mosterytter som er i ledelsen. Det er 107 som er 16. Så er det tett fullt av Stefan fra Marstad. Nedover tredje strekka så prøver start nummer 92 Harald fra Kungsbakka å overta denne tredjeplassen. Og så er det en Sviland rytter som blander seg opp i dette oppgjøret. Men Mosterytteren, Sixten, er klar til ledelsen og tar heatseier foran to. Gutta 15-16 her er da Kjellesvik som leder foran Vegard her fra Moss, og så følger det videre her, det er Sola Amund fra Sola som ligger på tredjeplassen. Og så har vi da Sandnes-syklisten da, Espen Orta på fjerde, og dette er vi 44 her nå, det er Anders Vegard som ligger kjempeblad her nå inn i siste sving, men Vegard jager. Og vi ser hvordan det blir på oppløpet, det blir Anders Kjellesvik som tar den, men Vegard jager innpå, så er det Sandnes-rytteren som kommer opp forbi og tar Sola Rødtan på den neste. B-finalen, gutten, men 17 pluss. Det er 147 Oliver fra Kungsbakka som leder inn i andre svingen. Han blir jaget av 17 som er Adam, og 148 som er Fabian fra Kungsbakka. Nedover siste strekka så ser det ut som et bedre rent oppgjør her, og det er heatseier til 147 som er Oliver fra Kungsbakka.